Da ønsker vi velkommen til andre runde i det svensk-norske mesterskapet i rallycross her på Vestombanan i Arvika. Det er ikke så langt fra den norske grensen, og Martin Skanke er selvfølgelig populær. Og Mr. Rallycross har kjørt her tidligere, det var i 1995, og da var det en tøff kamp mot Kenneth Hansen, og det var tvil om hvem som var først over mållinja, og vi får se bildene her etter hvert, men det ble Kenneth Hansen som ble tildelt seieren. Ja, det ble jo siste gangen jeg kjørte, så ble det jo disputt om hvem som hadde vunnet da, men det var mellom Kenneth og meg, og det var en halv meter, og den kom i min disfavør, men jeg sverger til den dag i dag, altså. Jeg var først, men min. Det første runden i år gikk i Strengnes for tre uker siden, og da var det Eivind Oppland som var best, men løpet var ikke uten problemer for den norske Mitsubishi-føreren. Motorproblemer gjorde at han så vidt kom i mål, men heldigvis så klarte han å berge seieren. Men det er problemer også denne helgen for Eivind Oppland. På treninga på fredagen så hadde vi veldig mye problem med lagre, pumpa, kløtsjpumpa. Når vi trykket kløtsjen så sto den der, så det har vi... Vi hadde ikke ny pumpe, men vi har gjort en sånn kompromis og skiftet noe olje og blandet og fikset. Så på treninga i morges så hadde vi andre tid, så langt virker det veldig bra. Men det var ikke bare Eivind Oppland som hadde problemer i Strengnes, også Ludvig Hundspett som vi ser her oppe på to hjul i svingene. Ludvig som har fått ny farge på sin bil, men også Ludvig har fått fikset problemene til dette løpet. Ja, jeg synes vi har fått til noe med bilen i Strengnes, da var det drivproblemer, det var drivakslinger og framdrift som gikk. Og var i Frankrike helgen etterpå, og da fungerte bilen veldig bra. Så nå ser det ut som han holder, og nå er det opp til sjåføren. Jeg tror det er mer sjåføren eller det er bilen nå. 5-6 tusen tilskuere her på Vestombanen, og så mange nordmenn, og vi gjør oss klare for første omgang og divisjon 1. Og Tor Mostu, dette blir et spennende hit. Her blir det spennende. Her er det Per Eklund som går i kommando foran Eivind Oppland. Så kommer Marco Jokinen på utsiden der, og Trønderen holder innersporet og går inn som nummer to. Det er altså Marco Jokinen i den sølvgrå Peugeoten der, kjemper med Edholm i en gul Ford Focus. Vi er med Eivind Oppland som ligger på andre plass. Ja, nå skal vi se om Eivind kan virkelig begynne å trykke på vestomkjøreren Per Eklund. Her kommer vi over bakketoppen. Eklund først i sin gule Saab. Eivind Oppland følger deretter. Ja, og Eklund kan jo dra fordel at han kjører på hjemmebane da. Han gjør det, men Eivind Oppland trykker voldsomt på og går på alternativsporet her nå. Alternativsporet må de altså innom en gang i løpet av dette heatet. Da taper de litt tid, men alle må innom dette sporet. Ja, men stadig Per Eklund da i ledelse her. Det ser ut som det er noe galt med vinter. Per Eklund hopper og spretter fælt, men det går allikevel fort for gamle Eklund i sin Saab. En ringrev i sirkuset, ingen tvil om det, og holder unna her nå. Det er jo regjerende svensk mester også, Per Eklund. Men så går han på alternativsporet nå, og da kan Eivind dra fordel av det. Skal vi se da, hvem er det som er først ut? Er kommer Trønderen, nei, det blir en seier til Per Eklund. Ja, Per Eklund kjører inn til tiden 2.24.66. Så, Martin Skanke i innerste spor her, med Mikke Jernberg også med der. Så kommer Morgan Antonsen i sabben der, og Morgan er veldig raskt ut, og det er Morgan Antonsen som går i kommando foran Martin Skanke og Mikke Jernberg på en tredjeplass her. Noe uventet at Morgan Antonsen går i tet her. Her kommer han, Morgan Antonsen, i sin rød sab, tett fulgt av Martin Skanke, Mikael Jernberg, Lars Larsson. Så vi også et lite glimt av Steinar Gjøranli bak der. Ja, men nå gjelder det for Martin Skanke å virkelig henge seg på. Han er inn dit, Martin Skanke, nå. Se på Mr. Rallycross, en ringrev, men han er bak Morgan Antonsen. Han er det, men han er helt oppå støtfangeren også. Og virkelig jager svensken nå, Mr. Rallycross, Martin Skanke. Og hva velger han å gjøre? Velger han å satse på alternativsporet tidlig? Ja, det gjør han. Martin går på alternativsporet tidlig her nå. Det tror jeg er smart gjort av Mr. Rallycross. Tar med seg Larsson også der. Og tar opp jakten på resten av feltet nå. Så Jernberg kommet opp der nå etter Morgan Antonsson. Ligger på tredjeplass da, Martin Skanke. Morgan Antonsson først, Mikael Jernberg og Martin Skanke. Var det taktisk av Martin å gå så tidlig på alternativsporet da? Jeg tror det, for de to som leder nå, de må innom alternativsporet. Gjør vi det på den aller siste runden kanskje?
Og Jernberg står på for å henge på Morgan Antonsson. Det var overraskende at han tok starten her nå. Så kommer Morgan Antonsson foran Mikkel Jernberg, Martin Skanke, og drar fordelen at han er ferdig med alternativsporet. Så kommer han på innsiden der, Martin Skanke nå, og går i tet. Martin Skanke går i tet foran Morgan Antonsson her nå. Nå har Martin grepet på det her. Er ute på den siste runden altså, men han må passe seg for Morgan Antonsson presser på. Ja, er ikke noe hvem som helst Morgan Antonsson heller, og følger Martin som en skygge i øyeblikket. Det er Martin Skanke som har grepet med sin Opel her nå, og Martin begynner virkelig å få draget på Opel nå. Det er Norge mot Sverige, og det er Norge som leder. Det er bare én sving igjen. Ja, se på Martin da! Tar i skikkelig! Og ja da! Det blir seier til Martin Skanke. Og en kjempetid også. 2.23 blank for Martin Skanke. Det gjaldt jo om å bruke litt taktikk her, for han var jo en bremsekloss for meg, så jeg måtte ta alternativsporet med en gang. For så kunne... Og regningen den gikk jo opp meget perfekt. Nytt hit, og her har vi Kenneth Hansen og Ludvig Kunspet. Ja, men det er Kenneth Hansen som går i kommando, så kommer Ludvig. Og så har vi Jan-Arthur Iversen som ligger på ytteren av Ludvig Kunspet her. Og gjelder det for Ludvig å henge seg på Kenneth Hansen da. Kenneth Hansen i en Citroën Sara, Ludvig Kunspet i en Ford Focus. Ja, og nå kjemper Ludvig Kunspet her nå. Det blir en liten luke her til Kenneth Hansens fordel. Men han tar i, men så begynner det å skje et eller annet bak på Ludvigs bil her. Ser ut som hjulopphenget fikk seg en smell i det han landet fra hoppet der. Men ja. Ludvig Kunspet fortsetter. Nei! Og så er det problemet for Ludvig Kunspet. Og hele bakstillingen er ødelagt her, Semi. Og han må bare kaste inn håndklene her, Ludvig Kunspet. Veldig synd. Det gjelder jo også å sette en bra tid i disse innledende omgangene. Ja, men det er Kenneth Hansen nå som er ute på alternativsporet og tar helt greppet og vinner dette hitet. Helt overlegent. Vinner lett, kjører inn til tiden 2.21.87, men Hunspet måtte bryte. Ja, en fortvilet Hunspet. Ja, du kan nok kikke inn der, Ludvig. Her er det nok mye å ta fatt i. Skal vi være med da, innebord kamera i bilen til Ludvig Hunspet? Ja, det er over hoppet der han gjør det. Så fortsetter han, men i den neste svingen så finner... Ned bakken her, så får han problemene. Ja, da må han bare bryte. Her får vi også en reprise. Se her når han lander. Ja. Oi. Og han er oppe på tohjul nok en gang også her, som han var i Strengnes. Spørsmålet er da om de får fikset dette, så Ludvig får kjørt andre og tredje omgang. Det er store skader, så den reservedelen som vi mangler nå, den har vi ikke. Så det er, vi får se om vi får lappet den sammen, for den ligger hjemme. Vi har ikke fått gjort den i ordning. Tvi. Så er vi klare for Supernasjonal. Dette er litt eldre biler og en billigere klasse. Det er det. 10 nordmenn var på plass her i denne klassen. Og her har vi Smerud som er med i sin Volvo. Går inn bak Ingemar Bjørn her. Og nordmann, nå legger han seg inn opp på en andreplass. Smerud er jo Norgesmester av fjoråret i klassen, Smerud. Så han er en mann som kan virkelig hamle opp med svenskene. Det er Ingmar Bjørn i sin gule Volvo S40 som leder, foran Smerud i sin oransje Volvo 240. Og det er jo bakhjulstrekk også på disse S40-ene, de er bygd om. Det er de, men så kommer Smerud her nå, og ja da, Smerud er på hugget og går i kommando her nå. Går forbi Ingmar Bjørn, det gjør han. Han gjør det, og Smerud går i kommando her nå. Norsk ledelse med Kjell Arne Smerud kjører gamle bilen til Petter Solberg, og dette går vel mot en seier for nordmannen inn på alternativsporet. Ja, og dette bør kunne gå veien, men han er inne der, men jeg tror han får et svart flagg, ja. Ja, dommerne likte ikke den behandlingen han ga Ingmar Bjørn. Ja, jeg er jo det, men svenska påstår å gi meg svart flagg nå, da, så... Da vet jeg ikke hva som er feilen, ja. Her ser vi det igjen. Hvor er dommeren her da, for at han er ikke borte i Ingemar Bjørn i det hele tatt? Det er vel heller svensken som kjører på Kjell Arne Smerud der. Ja, faktisk så er det det. Så den avgjørelsen der er meget merkelig. Synd for Smerud, som dermed ikke får kjøre A-finalen i Supernasjonal. Vi er klare for andre omgang, divisjon 1. Her er det firehjulstrekk og over 500 hestekrefter. Det er det, og Morgan Antonsen, og vi har også Per Eklund, og det er Per Eklund ved siden av. Men så blir det trangt der, og både begge sabene går ut. Morgan Antonsen og Per Eklund er ute et lite hakk her.
To svenske biler ut i den første svingen, ikke bra. Men så er det Ludvig Klundsbeth da, Kvinnestad, som tar grepet der i sin fokus her nå. Har fått fikset bakhjulsopphenget Ludvig Klundsbeth, og har jo en overlegen ledelse. Ja, og han vet hva han må nå, må ha en god tid her nå, Ludvig Klundsbeth. Per Eklund i sin gule Saab prøver å kjøre seg oppover i feltet, forbi de mer langsomme førerne. Det ja. Går vel greit? Det er ikke bare å ha Per Eklund bak seg. Her kommer Ludvig Klundsbeth, og han gjør en god tid. Ja da, kjører inn til 2.21.69, og det er bestetiden så langt i dag for Ludvig Klundsbeth. Sikkert greit å ha hvis du ikke har den beste tilskuerplassen. Vi er klare for nok i tid i andre omgang, og her har vi også Martin Skanke. Her har vi Martin Skanke i innerste startspor, og han kan ta med seg Eivind Oppland. Det er Martin Skanke, og så blir det trangt her. Åh, helt opp der med Ludvig Klundsbeth, men det er Martin Skanke som tar grepet her nå. Ludvig var uheldig og blir stående her nå, sammen med Edholm. Det er Martin Skanke som tar grepet nok en gang på Vestom. Martin Skanke foran Eivind Oppland, og så har vi Jan Arthur Iversen. Det er tredobbelt norsk. Tredobbelt norsk. Nå ser det lyst ut for de norske farmene. Det er det ikke noe særlig tvil om. Man ser på Skanke, bare men drar ifra. Men så får Eivind problemer. Og ja. Må bare kjøre inn til siden her. Tekniske problemer for Eivind Oppland. Og da er det Martin Skanke som nok en gang tar grepet her nå. Og kommer inn her nå, men jeg er redd tiden ikke er god nok, Martin. Nei, kjører inn til 2.23.21, holder ikke mot bestetiden til Ludvig Klundsbeth. Men hva med Eivind Oppland da? Får han fikset problemene? Merket du akkurat i første svingen at bilen boblet som bare det, og så ikke null trykk, ikke noe turbotrykk helt av i motoren, så er ingen anelse hva som kan være feil. Ja, men Eivind Oppland har flinke mekanikere. De har byttet en del komponenter på bilen, og Eivind Oppland kommer til start i tredje omgang. Og da skal han blant annet møte Ludvig Klundsbeth. Ja, og det er Ludvig Klundsbeth i indre spor foran Marko Jokinen. Og vi har Eivind Oppland som går på yttervind, går inn på en tredjeplass. Og så har vi Bjørklund som går inn på en fjerde, men det er Ludvig Klundsbeth som tar grepet. Så kommer Eivind på innsiden av Marko Jokinen og klarer den, Eivind. Ja, det gjør du. Og tar med seg Bjørklund opp på en tredjeplass her nå. Da er det tredobbelt norsk igjen foran finske Marko Jokinen. Men så snurrer Bjørklund der og kjører seg bort der. Ja, ja, men vi har fortsatt igjen Ludvig Klundsbeth og Eivind Oppland i ledelse. Ja, og Ludvig tar grepet her nå foran Eivind Oppland. Her ser vi Bjørklund har problemer, men her kommer Ludvig. Men jeg synes det ryker igjen i Atle. Ja, det spørs om ikke bakhjulsopphengen har fått seg nok en smell inn ja. På alternativsporet for Ludvig Klundsbeth. Og da er det Eivind Oppland i sin Mitsubishi som tar grepet her nå. Nå kommer han til å kjøre bare remmer og tøyker nå, og vi ser Ludvig nok en gang problemer. Ja, kommer vel ikke i mål med dette, gjør han det, Ludvig? Er ikke dagen til Ludvig dette her. Det er synd for Ludvig Klundsbeth. I sin nye fokus her sliter han oppover. Men han gir seg ikke. Neida, kjører vel for å prøve å få en tid og komme til finalene. Så går Eivind Oppland til alternativspor. Han er ingen som kan true han. Han har gult startnummer, og det betyr at han vant den forrige runden i Strengnes. Så her går han også inn til seier i dette heatet. Og Ludvig opp på to hjul inn mot mål. Ja da, blir nummer to til tross for disse problemene. Ja. Ja, norske fansen og også vi lurer på hva er egentlig problemet til Ludvig Klundsbeth? Er det bilen som ikke holder mål, eller er det Ludvig som kjører for hardt? Ja, du kan si i første omgang, da var det meg som gjorde feil, og da bommet jeg på hoppet, og nå kjørte jeg rett ned i en svær dump, så det at jeg kjører vel for hardt, men faen, jeg skal jo være først, og da må jeg bare gasse. Så er vi over i divisjon 2, bare forhjulstrekk og vesentlig langsommere biler enn divisjon 1. Det er det, og det er Per Gustafsson som går i kommando. Så har vi Guttorm Lindefjell fra Norge som legger seg inn på en andreplass. Har fått en helt ny bil til Team Vestom i Arvika, Guttorm Lindefjell. Kristian Kristiansen og Harald Sakve, også de nordmenn på tredje og fjerde plass. Ja. Og Harald er i angrepsposisjon der på Kristian Kristiansen. Harald kjører da en rød Opel Astra. Kristian Kristiansen denne hvite Citroengen. Men det er svensk i ledelse. Det er svensk i ledelse. Han har fått en liten luke på Guttorm Lindefjell her, som kommer ifra samme plass som Ludvig Klundsbeth. Og det blir jevnt mot slutten mellom Lindefjell og Gustafsson, men det er svensken som vinner. Vi spurte Harald Sakve hva som er forskjellen på å kjøre i Norge og Sverige.
Forskjellen er veldig stor. For det første så er det publikum her. Det har det vært dessverre litt mindre i Norge på nasjonale bakkeløp som jeg har kjørt det meste. Men kjøre ute er noe helt annet. Det er superprofesjonelle arrangører. Svenskene er vel antageligvis de beste i Europa for øyeblikket, så det er en helt annen verden. A-finale, divisjon 2. Og det er Per Gustavsson og Magnus Hansen som starter først. Ja, Magnus Hansen i innerste startspor her. Det er jo nevøen til Kenneth Hansen. Det er det, og her går starten, men det er Per Gustavsson som går i kommando her. Ja, han tar grepet om det, men Hansen presser seg inn til en andreplass her, med Ronny Larsson på en tredjeplass. Så har vi nordmennene litt lenger bak, med Guttorm Lindefjell blant annet. Da spørs det om Hansen skal sette inn en tak. Det er ikke bare å ha han Hansen liggende bak seg, men Per Gustavsson holder unna, og vi er inne i bilen til Harald Sakke her nå. Ligger på en siste plass så langt, men han er nok ikke fornøyd med det, Harald Sakke. Nei, og så tar de skikkelig. Her går den faktisk med bil. To stykker i et jazz her. Ja, tok nesten med seg Christian Christiansen der også. Ja. Pass på som han ikke kjører på nordmennene, men bare kjører på svenskene. Så kommer Per Gustavsson her nå, og så hvem tar alternativsporet? Ingen av de gjør det. Vi følger hverandre, og vi har Kristiansen ligger stadig på en fjerdeplass, blir det. Magnus Hansen på andre. Ja. Det går ikke så fort disse bilene som Divisjon 1-bilene. Det gjør de ikke. Men det er jo vesentlig billigere, en fin inngangsklasse i rallycross. Så absolutt. Nå skal vi se på Hansen nå, om han kan gjøre et taktisk valg her, om han velger å gå inn på alternativsporet nå. Da er vi med Harald Sakvi igjen her nå. Hansen helt alene. Ja, går inn på alternativsporet. Nå spørs det da, er det Per Gustavsson eller er det Magnus Hansen? Ja, det blir side om side! Det blir knepen seier til Hansen! Ja, bra kjørt der av Magnus Hansen. Alternativsporet har litt å si, som vi forstår. Harald Sakve, beste nordmann nummer 5. Jeg er fornøyd. Jeg plukker med meg noen poeng hver gang, og så får vi se om vi kan være med litt lenger opp etter hvert. Og dagen i dag begynte ikke bra, og avsluttet etter forholdene veldig greit, synes jeg. Så er det klart for A-finale i Supernasjonal, og dessverre ingen nordmenn på startlista. Nei, ingen nordmenn til A-finale, men det er Ingemar Bjørn som går i kommando foran Per Anders Johansson fra arrangørklubben Team Vestom. Arvika legger seg opp på en andreplass. Kommer da Carl Gunnar Lindqvist på en tredje, men det er stadig Ingemar Bjørn i ledelse. Og Ingemar Bjørn er en meget rutinert herremann. Og nordmennene da klarte ikke å komme til A-finale. Bestemann ble Eivind Nevland, nummer 9 i totalt, kjørte bare B-finale. Kommer Ingemar Bjørn her og fått en liten luke på Perra, som han kaller, og går han på alternativsporet. Ja, da går han vel ned på en tredjeplass, men husk, de to første må også innom dette sporet. Det må det, og da blir det som legger en liten luke der nå. Skal vi se om Per Anders Johansen dro fordel av å ta alternativsporet så tidlig. Ja, dette alternativsporet minner nesten om Formel 1, og man må innom en pitstop. Ja, det er riktig det. Så kommer Ingemar Bjørn her nå, med Lindqvist på en andreplass. Per Anders Johansson ligger på tredje, men Ingemar Bjørn har enda ikke vært inne i alternativsporet. Nei, det har han ikke, og han går inn der nå. Ja, synd med Kjell Arne Smerud og dommernes behandling. Han tror jeg ikke har gjort det bra i denne finalen. Så absolutt. Og her kommer Ingemar Bjørn og går til seier i Supernasjonal, altså, her på Team Vestom i Arvika. Men nå er det klart for det store høydepunktet, finale i Divisjon 1. Kenneth Hansen, Mikael Jernberg, Martin Skanke, Ludvig Kunstbett, Eivind Oppland og Per Eklund. Dette blir spennende. Alt kan skje, men vi står i femtesporet, vi står i dødens, så vi hadde bare trøbbel med vogna i dag, og vi var glad vi kom til A-finalen. Målet å komme på pallen i dag. Ja, her ser vi da de beste førerne fra Norge og Sverige. Eivind Oppland vant den første runden i Strengnes. Her er det Kenneth Hansen og Mikael Jernberg. I det fremste leddet her altså. To svensker, men vi har noen sultne nordmenn som kommer bak der. Da er det like før starten går, og der slipper vi starten! Ja, eller gjorde man det? Nei, det ble ikke grønt lys. Her blir det 20-start. Ja, 20-start, og det var faktisk Ludvig Kunstbett midt i feltet i den gule fokusen der.
som ble idømt den tjuvstarten, og da må Ludvig passe seg. Da må Ludvig passe seg. Så kommer vi tilbake igjen med Kenneth Hansen, og så tror jeg faktisk det ser ut som Jernberg har fått problemer om å rygge helt tilbake her. Ja, synd for Mikael Jernberg. Mulig at det var drivakselen der. Fort å ta en drivaksel i starten her. Da det Kenneth Hansen som står i fremste. Da skal vi se hva Martin Skanke og Eivind Oppland og Ludvig kan gjøre. Her er vi med Martin Skanke, og her er vi bilen til Eivind Oppland. Ja, og der slipper vi starten, og Kenneth Hansen, så går Eivind inn på en andre plass foran Per Eklund. Det er Kenneth Hansen foran Mitsubishi'en til Eivind Oppland, og da gjelder det bare å henge seg på svensken her nå, og de kjører bare remmer og tøyken kan holde her i øyeblikket, og nå skal svensken virkelig få kjørt seg, Atle. Kenneth Hansen, Eivind Oppland, Per Eklund, Martin Skanke og Ludvig Hundspeth, og det er jevnt ut på den første runden. Ja, men Martin ligger nede på en fjerde plass da, og ja, du har ventet han litt lenger frem. Her kommer Kenneth Hansen foran Eivind Oppland, Per Eklund og Martin Skanke. Ja, det er jevnt i teten. Eivind Oppland tror jeg skal prøve seg. Han er nære, følger svenske som en skygge i øyeblikket. Den godeste Eivind Oppland. Ja. Så går Martin på alternativsbordet. Oi, Ludvig Hundspeth. Hva gjør Ludvig da? Blir stående der, og bilen stopper faktisk om å ta seg inn igjen her, Ludvig Hundspeth. Helt utgjort i denne finalen for Ludvig. Ja, men han kommer seg i gang igjen. Ja, han gjør det. Så Ludvig er inn på alternativsporet, så han er ferdig med det. Men jakten er i gang. Skal nordmannen virkelig ta inn på svensken her da? Kenneth Hansen vant den siste EM-runden også. Er ikke noe venn som venn, så er fjorårets Europamester Kenneth Hansen. Holder unna for Eivind Oppland. Ja, og det var ikke bare den siste EM-runden han vant. Han har vunnet i to første, Kenneth Hansen. Men så kommer Kenneth på innsiden! Han presser seg forbi! Kommer forbi! Så slo han inn i kølten der, men han går i tet her, Eivind Oppland. Og Hansen blir stående. Ja. Norsk ledelse, og se på Per Eklund. Se på Per Eklund! Nå går han på alternativsporet. Eivind Oppland fortsetter. Og Per Eklund på hjemmebane. Her står Hansen. Helt fortvilet, helt ut av banen. Det var vel ikke Eivinds feil det der? Nei, det så da ikke sånn ut. Ja, og Per Eklunds bil hopper og spretter som den har gjort hele dagen. Og her kommer Eivind Oppland svevende med sin Mitsubishi og tar i skikkelig her nå. Har en stor luke på Per Eklund. Martin Skanke stadig på tredjeplass. Ja, det går bedre for Martin å se. Og se hvordan det hopper her. Og så kommer Martin Skanke og går forbi Per Eklund. Nå er Martin på hugget her nå. Nå tar han opp jakten på trønderen som ligger stadig i tett. Og har Eivind vært innom alternativsporet? Han har vel ikke det enda? Nei, det har han ikke. Så kommer Martin Skanke, men det er langt fram her. Men når Martin får de svarte øyne, så går det unna. Det vet vi. Nå gjelder det for trønderen å holde unna. Så kommer Per Eklund og følger Martin Skanke som en skygge. Se på Martin Skanke tar i her da. Og er breide på sånn der Martin Skanke. Men nå lander han bare remmer og tøy kan holde i øyeblikket. Jeg er med i bilen til Mr. Rallycross, men det er stadig Eivind Oppland i sin rød Mitsubishi som leder denne A-finalen her i Arvika. Ja, men så tar han, så passerer han da Kenneth Hansen som har kommet ut på igjen. Så kommer Martin Skanke, Per Eklund stadig på tredjeplass. Ja, Kenneth Hansen tror jeg ikke kan fortsette noe særlig med den bilen. Det er dobbelt norske tetene her nå. Og så skjer det noe med Eivind Oppland. Han blir stående på tverren her. Og det er Martin Skanke som går i tet her nå på team Vestom. Og her kommer Ludvig Hundspeth innom alternativsbord for andre gang. Ja, der gjør han en mist der. Han er der for andre gang. Og her kommer Mr. Rallycross Martin Skanke. Ja, men Per Eklund da? Nei, det blir seier til Mr. Rallycross Martin Skanke foran Per Eklund. Ja, og her er Eivind Oppland. Fikk tekniske problemer, men det gjorde egentlig ingenting, for han ble faktisk utelukket av dommerne. Han fikk svart flagg, og ja, hvor var dommeren den her da? Nei, vanskelig å si, men her har vi den gladeste mannen i Arvika, Martin Skanke. Så fornøyd. Ikke fornøyd, ikke Eivind Oppland er her og snakker med Kenneth Hansen. Vi krangler ikke, sier Eivind Oppland. Det så unektelig sånn ut. Her får vi en reprise av situasjonen. Ja, er han inne? Han er jo ikke inne i helt natt på. Han kan gå på innsiden her. Ja, så er det litt... En merkelig dommeravgjørelse. Gikk vi ned andre runden, må det være aller tredje, ned bakken. Helt likt. Så drifta Kenneth litt ut, så bare la jeg høyre hjul opp på køypsen, og så begynte jeg å dra bortover begge to. Kenneth presset meg inn mot køypsen neste sving. Da hadde vi allerede kommet opp i fjerde gir. Og så slo jeg til køypsen, og så gikk lagret mitt. Ja, synd for Eivind Oppland. Dette skjedde jo i den samme svingen, hvor også Kjell Arne Smerud fikk litt problemer med dommerne. Ja.
Men desto bedre for Martin Skanke, som her feirer sammen med Per Eklund. Disse gutta er nesten 120 år til sammen, men like gode bak rattet. Og sammenlagt så leder Per Eklund etter to runder foran Martin Skanke og Eivind Oppland. Og vi minner om den neste runden. Den går i Norge på Finnskogbanen like ved Flisa den 14. juli. Atle Gulbrandsen og Tor Mostu takker for oss.